Da vi på Kongsberg Jazzfestival. Vi skal spille 12 konserter her I løpet av de neste 3-4 dagene. Bak meg her I Festivalgata. Masse folk. Deretter på Gamle Norge, der blir det enda mer folk. Og over der spiller AHA, det før oss. Med andre ord, vi spiller oppvarming for oss da. Det må vi jo si ganske stas. Det blir gøy. Tar vel imot. Swing it. Dicks man. I hope everybody is having a very pleasant day. Remember to keep it swinging, keep it moving, and keep it grooving, babies. Yeah. Hjertelig, hjertelig tusen takk. Takk for at dere kom og hørte på oss.